I Norge har vi et par og 30 viltvoksende orkidearter, og hvis vi teller med alle underarter, kommer vi opp i ca. 40 forskjellige orkideer. I denne videoen skal jeg presentere de artene som inngår i marihåndslekta. Blekmarihånd er en orkide med 2 underarter, flekkmarihånd og skogmarihånd. Det er vanskelig å se forskjell på disse 2 underartene, for her finnes mange mellomformer. Fasiten ligger egentlig i kromosomtallet. Flekkmarihånd har en leppe som er delt i 3 grunne fliker, hvor midtfliken som regel er minst. Hos skogmarihånd er flikene omtrent jevnlange med dype innhakk. Blekmarihånd er en av Norges mest utbredte og vanligste orkideer. Engmarihånd er en sjelden art som finnes på fuktig, våt og oftest kalkholdig kulturmark, myr og strandeng. Typisk for engmarihånd er en tydelig brettet leppe, omtrent uten fliker. 2 av underartene til engmarihånd er grasmarihånd og blodmarihånd. Nå er det vel reist tvil om grasmarihånd og blodmarihånd egentlig er underarter, eller om det bare er variasjoner. Grasmarihånd er da den varianten som ikke har flekker på bladene. Bladene til blodmarihånd har derimot flekker som flyter sammen både på over- og undersiden, slik at de ser nærmest brune ut. Dette bildet viser registreringer i artskart av henholdsvis grasmarihånd og blodmarihånd. En annen art i marihåndslekta er Dactylorhiza maialis. Noen kaller denne kongsmarihåndgruppen. Her skal jeg presentere 3 underarter, nemlig lappmarihånd, smalmarihånd og purpurmarihånd. Den viktigste karakteren som skiller plantene i maialis-komplekset fra engmarihånd finner vi i leppen. Leppen til lapp, smal og purpurmarihånd er stor og rund med en liten midtflik. Leppen har en markert brett på samme måte som engmarihånd, men sideflikene vender utover, og den ytre delen av sideflikene bøyer seg litt fremover igjen. Og bladene er smale, spisse, mørkegrønne og som regel flekkete. Planten har vært litt i tilbakegang, men anses fortsatt å være livskraftig. Smalmarihånd er en annen underart i maialis-gruppa. Den har ganske store og purpurrøde blomster med mørke tegninger på leppen. Leppen til smalmarihånd har 3 fliker, og midtfliken er noe lengre enn sideflikene. Smalmarihånd har ganske tynn og hul stengel, med 2-3 veldig smale og uflekkete blad. Denne orkideen vokser på myrer i skogstrøk i lavlandet, og er vurdert som sårbar på rødlisten. Navnet sphagnicola betyr som vokser med torvmoser. Den 3. underarten jeg vil presentere i maialis-gruppa er den fredete purpurmarihånd. Dette er en ganske kraftig plante med tykk, hul stengel og tett blomsteraks. Purpurmarihånd har tykke, spisse blader. Den finnes på noen ganske få lokaliteter i Norge, og den er totalfredet. En annen fredet orkide er søstermarihånd. Den finnes egentlig i 2 fargevarianter, men det er bare den gulblomstrete som vokser i Norge. Blomsterstanden er eggrund og tettblomstret, og har tynne støtteblad mellom blomstene.
I Norge finnes denne orkideen bare i Sørøst-Norge, og den er Telemark sin fylkesblomst. Den siste orkidearten jeg vil presentere i denne videoen er faktisk grønnkurle. Den var tidligere plassert i slekta Coeloglossum, men regnes nå til marihåndslekta. Grønnkurle har et ganske kort og glissent blomsteraks. Blomstene er gulgrønne eller brunlig grønne. Blomsten har 6 blomsterblader, hvorav 5 av dem er bøyd mot hverandre og danner en hjelm over pollenbærere og arr. Det 6. blomsterbladet er leppen, som er lang, nedbøyd og trefliket. Jeg har nå i denne videoen presentert 5 orkidearter i marihåndslekta. Den første er blekmarihånd, med underartene flekkmarihånd og skogmarihånd. Den andre er engmarihånd, med underartene grasmarihånd og blodmarihånd. Den tredje er majalis-gruppen, eller den såkalte kongsmarihånd-gruppen, som har underartene lappmarihånd, smalmarihånd og purpurmarihånd. Den fjerde er søstermarihånd. Og den 5. er grønnkurle, som tidligere tilhørte grønnkurleslekta, men som nå er flyttet over til marihåndslekta.